Frank ringte meg og forklarte jo at de hadde sittet i værfast nesten hele en trollingskolen. Det hadde blåst nesten storm, vel? Og det var ikke mulig å komme ut på sjøen. Hørte på han at det ikke var noe særlig. Men det er klart det ble jo mye undervisning og den type ting da, innendørs. Men en fisker sitter vel litt sånn i kroppen etter å få prøvd seg. Så det var nok en del litt sånn småskuffa folk, altså. Vi har vært rundt og kikket på greiebutikker, eller altså fiskebutikker. Vi har også vært ute og bindt tackle. Vi har kjørt langs land, prøvd å kjøre langs land og hatt undervisning i sjøørretfiske. Så vi har gjort det vi kan ut av en noe ikke vi kan styre. Vanskelig situasjon. Ja, været kan vi jo ikke styre. Så begynner han å prate. Og jeg hører det på hele kroppen hans. Altså. Det sitrer gjennom telefonen. Han klarer liksom ikke å døyve kroppsspråket sitt. Altså. Jeg skjønner da at noe magisk har skjedd. Noe veldig spesielt. Og med tanke på Franks historie, som en av Norges dyktigste trollingfiskere, så skjønner jeg at dette må være ganske ekstraordinært da, for å vippe han av pinnen. Og så kommer historien. Da. Han går gjennom dag for dag. Og det går jo opp for oss begge da, ganske fort. At dette er jo nærmest en sensasjon. Og i tillegg til at det hendte, så er det fanget på tape. Og det er jo liksom bare, kan du ikke be om noe mer. Nå er det fiske! Der, ta det spø! Ta! Dra! Vi reiste ut, ikke så langt utenfor Årsdale. Fisket kjempelenge før det skjedde noe. Vi var med i Per Lundberg sin båt, som også hadde med seg Lars Hedberg. Og kjørte inn i et kraftig hugg på Dipsy. Klas Vennersten kjørte den laksen, og var hans aller første laks. Det var en 8 kilos laks. Under fotograferingen av den laksen så hugg det til på riggen. Anders Sele fra Jæren, han griper stanga og kjører sin personlige rekordlaks han nå, den på rundt underkant av 10 kilo. Og det var det som skjer den dagen. På kvelden så får vi også tilbud av guidene, som syntes litt synd på oss at vi kun hadde fått en dag fiske, om å fiske på onsdag. Noe alle ville. Onsdagen er brent fast i hjernebarken. Vi blir med Johan Abelsson ut. To båter reiser ut på samme område som vi fisket på tirsdagen. Johan Abelsson følte at han ville teste et nytt område, som er lenger sør-vest for Årsdale. Og vi satte ut, kanskje reiste vel fra hotellet en halvtime før alle andre, og kom oss tidlig ut. Vi hadde vel alle greiene i vannet i 8:30, jeg tenker jeg. Og så går det vel noen minutter, og så Fisker på riggen. Der, ta det spø! Dra! Klas tar stangen og begynner å kjøre fisken og går liksom 2 sekunder og så bæ! 2 stenger til på riggen på motsatt. Og Anders tar den ene stangen og Johan tar den andre og så tar den en stang til, for det var 4 hugg. Ja, dette sitter den da. Første var jeg sammen her. Nå har vi 5 hugg. 5 hugg? Ja. Jeg satt han ut og kom dårlig ut.
6, 5, 6. Det er en fyrhygg! Her! 8! Er det mulig? Her har vi flere! Oi, låt deg da! Hvor mange er det du har, Johan? Ja, flott! Det bare bang, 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 bang. Det var alle steder. Vi hadde 13 stenger ute, og det er 10 av stengene vi hugger på. Så det er nesten alt på riggen, og begge dipsy-diveren, og en i overflata, og to ute på sidene, skjer det noe på. Da. Vi var jo helt i ekstase, alle mann, vet du. Og det, nei, det var stort. Og fantastisk moro. Jeg har hørt om ett sånt tugg tidligere, og det var vel i fjor eller forfjor, hvor Martin Zetman, tror jeg, som team, eller baronen, hadde et tiugg. Dette er første tiugget Johan har, og han har jobbet som guide i mange herrens år. For bare noen 2-3 år siden så var det veldig sjeldent at noen hadde videokamera. Nå er det jo GoPro-kameraer i nesten hver eneste båt. Så det kommer nok til å bli mange bra fiskefilmer de neste årene, jeg er helt sikker på.